Halløysen, ladies and gentle boys, Greven her. Og hjertelig velkommen skal dere være til en splitter ny video her på kanalen. Nå er det faen meg lenge siden jeg har kjørt en liten storytime her på kanalen, så jeg følte at det var virkelig på tide. Dere har jo selvfølgelig også maset en del etter det, så da må jeg jo bare. Jeg er jo tross alt her for å tilfredsstille dere også, ikke bare meg selv. Men nok joss og tøv nå, la oss starte. Først så får dere litt forhistorie. En liten innledning før vi begynner med de juicy sakene. Her for litt over 5 år siden så flyttet jeg fra Vardø til Hammerfest. Har det virkelig gått så lang tid? Faen heller. Har jeg faktisk vært 5 fuckings år på denne dritplassen? Neida. Jeg digger jo Hammerfest, det vet dere. Men det var nok en del hammerfestinger som fikk popcornet i halsen akkurat nå. Når jeg flyttet hit så måtte jeg jo naturligvis skaffe meg en jobb. Sånn som alle voksne og anstendige folk gjør. Ikke det at jeg var noen av delene, sånn psykisk i alle fall. Men jeg var pent nødt hvis jeg skulle overleve. Og med mine matvaner så kommer hver eneste kronasj godt med, for å si det sånn. Etter lang leting og et par måneder arbeidsledighet, så var det jeg kjente som tipset meg om å søke på den skolen hun jobbet på. Og det gjorde jeg. Jeg ble kalt inn til intervju, og jobben fikk jeg ganske så kjapt etter. På skolen jobbet jeg som assistent og på SFO etter skoletid. Kjempeflott arbeidsplass, men skikkelig dritt betalt. Hadde det ikke vært for det, så kan det godt være at jeg enda hadde jobbet der. Shoutout til alle som har gått på Baksalen skole her i Hammerfest. Kanskje det til og med er noen jeg har vært i klassen til som ser på nå. Det hadde vært litt kult. I så tilfelle, hvis det er det, så legg igjen en kommentar. Men tilbake til historien. En dag så fikk jeg beskjed at samtlige av oss som jobbet der skulle på kurs til Alta. Av alle plasser. I know. Skulle jeg gjette på hva kurs man tok i Alta, så hadde det nok heller vært Kamasutra for innavling eller noe sånt. Neida, jeg skøyer bare. Slapp av. Ikke ta det så tungt. Til sånn kjapp info så er det litt sånn krangling mellom Hammerfest og Alta. For dere som ikke vet det. Hvorfor det vet jeg ikke, og jeg gir meg egentlig en ganske grei faen. Jeg klarer ikke å komme på hva det jævla kurset handler om da. Så mye følte jeg med liksom. Enkelte vil nok påstå at det er konsentrasjonsevnen til en undulat med ADHD. Ja. Om det bare hadde vært så velstelt. Når kurset endelig var ferdig første dagen, så skulle vi møtes på kvelden til litt god mat og... for å fukte strupen litt, eller en del som det ble i dette tilfellet. Man er jo ikke akkurat fremmed for den slags. Etter en kjempefin kveld ute og kanskje et par drinker for mye, så tok jeg faktisk til vett og gikk og la meg. Vi skulle jo tross alt opp rimelig tidlig dagen etterpå for mer kursing. Jeg våkna dagen etter i overraskende fin form. Vanligvis så bruker jeg være faen så fullsjuk dagen etter. Uansett hvor mye eller lite jeg har drukket. Så jeg måtte jo egentlig bare takke alt som jeg kunne takke for den gudegave. Det er faen så jævlig å sette på kurs når man er dårlig. Tro meg, jeg har gjort det et par ganger. En gang måtte jeg lyge at jeg var dritatrengt, bare sånn at jeg kunne gå og spy ut dassen i kurslokalet. Apropos dritatrengt. Jeg er en sånn som har driteangst. Som jeg liker å kalle det. Det jeg mener er nødt til å være en lidelse. For jeg klarer ikke å drite i fremmede omgivelser. Jeg må liksom være trygg og føle meg sånn høvelig hjemme hvis jeg skal klare å drite som normalt. Så som regel bruker jeg en dag eller to for å komme meg over den knekken så jeg klarer det. Og så må det ikke være folk rundt meg når jeg gjør det heller. Altså sånn, ikke i samme rom tenker jeg, men sånn utfor, rett utfor eller noe sånt. For da går det rett og slett ikke. Ikke gi meg det blikket. Jeg er ikke en raring, for jeg vet nemlig at det er flere som sliter med det her. Det er ikke bare meg. 73% av voksne i Norge har faktisk driteangst. Ok, det var bare noe jeg fant på for å få meg til å føle meg bedre. Sorry. Rett før siste del av kurset var over siste dagen, så kjente jeg at det begynte å presse på. Sånn skikkelig red alert, full krise, akutt som faen. Jeg hadde jo tross alt ikke gjort fra meg dagen før i det hele tatt. Og flere av dere vet nok helt sikkert hvordan det er med fyllekokken dagen derpå. Den er nådeløs. Og så kommer den jo selvfølgelig når man minst aner det eller vil det. Til slutt var det ingen nåde, jeg måtte bare lure meg bort. Kokken lå nærmest og geipa i gattholdet. Det var nesten som om den gjorde narr av. Jeg sprang inn på nærmeste toalett for å bli kvitt faenskapet fortest mulig. Det som var veldig uheldig for min del, var at kurslokalet var en fuckings skole, så ingen av dassene var privat, men heller sånne felles dass med båse på rekke og rad. Og for meg som har driteangst, så er det det verste som kan skje. Og ikke nok med det, men det var samtlige andre ansatte fra andre skoler i Finnmark der, som vil si at det fløyt over med folk på dassene der. Jeg sier dass an. Fordi jeg sjekket flere foldige dass der. På alle var det fullt av folk. Dere kan jo tenke dere hvor fortvilet jeg var. Det er et sann helvete å være så dritatrengt
og ikke kunne gjøre noe med det. Ikke kunne jeg gå på hotellrommet heller, for det var alt for langt unna. Etter langt og lenge så fant jeg endelig et litt avsideliggende toalett nede i kjelleren på skolen. Der var det ikke så mye som en sjel. Helt stille og rolig, perfekte forhold for å få kablet opp dassen med en skikkelig fylla bæsj. Jeg sjekket også at alle båsene var tom før jeg gikk inn i en av dem. Nå var det så ille at jeg stod og trippet mens jeg prøvde å rive av meg buksa og boksen. Du vet den følelsen når du vet at du endelig skal få pess eller drit, og det bare blir enda verre. Jeg skrevet ræva mi over skåla, lente meg sånn halvveis frem, og bare lot det gå sin stille gang. Sin stille gang, sier jeg. Det var lettere sagt enn gjort, skal jeg si det. For det her, det var en fighter. En heavyweight champion, skal jeg si det. Den kom ikke til å gi seg uten kamp. Tittelbeltet var godt plantet rundt den for å si det på den måten. For av og til når det er lenge siden man har drept det, så blir den så jævlig kompakt. Jeg prøvde å presse, men det var ikke sjans. Her måtte jeg gå hardt til verks. Etter et dypt pust, så ga jeg det tidenes krest. Å fy faen. Aldri før har jeg opplevd noe lignende. Det var et monster. Det kjentes ut som jeg prøvde å presse ut en fotball ut i NRF-holdet mitt. Satan i helvete, det gjorde vondt. Lukkemuskelen min hadde jo aldri vært utsatt for noe sånt før, stakkars. Den er ikke trent opp til sånne oppgaver. Smerten var nesten uutholdelig. Det er det sykeste jeg har opplevd personlig. Jeg var sikker på at jeg skulle få analprolaps på stedet. Eller i beste tilfelle en punktert tarm hvis det er mulig. Det virket som at det ingen ende ville ta. Så jeg var blodsprengt i øynene og våt i luggen. Det var fanden med det nærmeste man kommer en eksorsisme. Helt gjennomsvett var jeg. Men plutselig så hørte jeg at døra til toalettet åpnet seg. Satan nå, tenkte jeg. Jeg håper han er faen så snar her inne. Det var han heldigvis også. Jeg holdt pusten mens jeg ventet på at han skulle pisse seg ferdig og hadde gått ut derifra så jeg kunne gjøre meg ferdig. Sånn by the way så vasket han ikke nevene etter seg. Svin. Etter tidenes kamp så kjente jeg at den omsider begynte å ta slutt. Og jeg sier den fordi den fortjener det. Jeg kjente en tåre i øyekroken både av smerte og glede. Det er snart over, tenkte jeg. Den var lang, feit og ordentlig kvass. Det stakk i ræva. Der. Endelig var den ute. Dæven hvor vondt det gjorde når lukkemuskelen trakk seg tilbake. Den hadde virkelig fått kjørt seg. Tror jeg tør å påstå at jeg fikk et lite innblikk i hvordan det er for kvinnfolk å føde den ettermiddagen der. Vanligvis når jeg er drettet så skjøller jeg ned og that's it. Tenk ikke mer på det liksom. Men jeg klarte faen ikke å dy meg. Jeg måtte ta en titt. Dette var jo tross alt en litt spesiell anledning. Jesus Kristiansen for et syn må jeg bare si. Det var grusomt. En styggedom. En vederstyggelig kreasjon. Jeg er sikker på at Gud selv skammer seg den dagen der. Tenk at noe så elegant og velpolert som meg kunne skape noe sånn som det der. Jeg får frysninger bare av å tenke på det. Den må ha den egen bevissthet, den tingen der. Kan ikke fatte noe annet. Det var nesten som om den stirret tilbake på meg. Far, drep meg. Drep meg. Hvordan jeg klarte å presse ut en så tjukk og lang og hard kokk, er for meg et sann mysterium. Etter å ha beundret den, eller kanskje heller fryktet den en stund, så var farvel et stund kommet. Jeg ble litt revet med, så det var ikke langt ifra at jeg ba en bønn som et første og siste farvel. Men jeg lot være, bli kvitt skiten, bokstavlig talt. Når jeg skulle skjølle ned, så holdt jeg inne knappen, bare sånn at jeg var sikker på at det skulle komme tilstrekkelig med vann, så den ble å forsvinne en gang for alle. Det gjorde den ikke. Kampen var dessverre ikke over. Dassen bare fylte seg med mer og mer vann. Jeg håpet jo det skulle skje det som så å si alltid skjer når det blir sånn. At den til slutt bare ville gi slipp å go with the flow. Det gjorde den heller ikke, så jeg var rett og slett fucked. Om ikke jeg er sinnssyk, så synes jeg så den smilte i sidesynet, jævel. Jeg visste ikke mine armer og hva jeg skulle gjøre, liksom. Ikke faen at jeg kom til å trø handa ned i dassen for å få skvisa den ned igjen og holde. Ikke kom jeg til å gi beskjed til noen heller, nei, vet du meg hva. Som om ikke jeg skjemtes nok fra før. Beklager, men jeg måtte bare gjøre det som alle feiginger som jeg gjør. Jeg rømte, rett og slett. På tur ut fra åstedet så møtte jeg en fyr i døra. Ikke i døra ut fra toalett. Nei, faktisk på tur ut fra båsa mi, der jeg akkurat hadde etterlatt avkommet mitt. Altså, hallo, hvem i sitt rette sinn står og venter på at ei bås skal bli ledig når det er tre andre ledige båser ved siden av? What the fuck, jævla psykopat. Men greit nok, han skulle få lov til å gå inn altså, no problemo hombre. Som om ikke det var rart nok at han stod og ventet på at båsa mi skulle bli ledig, så måtte jeg nærmest
knø meg ut gjennom døra forbi han. Nesten som om vi skulle både ut og inn samtidig. Skjønner ingenting. Jeg jogget i alle fall bort mot utgangen for å komme meg raskest mulig bort derifra, før han fikk øye på det som lå godt planta nede i dassen der. Vasket ikke nevene, ingenting. Rett før jeg gikk ut døra så han lukke båsdøra bak seg. Og rett før døra bak meg han lukka seg, så hørte jeg han brekte seg skikkelig. Ikke bare sånn æsj hvor ekkelt brekk, men mer sånn fy faen i helvete spybrekk. Stakkars mann. Jeg sitter bare og venter på at den skal hjemsøke med den der skapningen der. Jeg er faen redd. Men det var det jeg hadde for denne gang. Tusen takk for at du så på. Vil dere ha flere storytime-videoer, så trykk tommel opp, så vet jeg at jeg ønsker. Og har du dritangst sånn som meg, så legg igjen en kommentar. Trykk tommel opp, så vet jeg at jeg ikke er alene. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Jeg flyg, bare spinner rundt, du. Jeg ser det jævlen, du kan fucke med meg. Jeg ser det jævlen som ringte meg i fjor. Jeg ser det jævlen som de som er meg i fjor. Jeg slår dem ned, knuser dem til helvete, fucking shit. Jeg bare blaster i tryen, tommer JRK, fucking shit. Du kan fucke med meg, mitt rappeteam er fett.